Det vakre ansiktet hans dukker alltid opp i drømmene. De blå øynene og den deilige munnen. Det der har jeg lest nettopp nå. Er det fra siste Starlet? Nei, det er fra Janes dagbok. Dust! Gi meg den der, da! Jeg må serre for tomatene nå. Skulle ønske du ikke var broren min i det hele tatt. Hallo, gullene mine! Se her, jeg har fått flott brev med gullkanter. Altså. Mamma, vil jeg skikkelig dust, altså. Han driver og snuser i mine private saker. Ja, det var andre boller da. Willy var liten, for alt det han gjorde skulle du gjøre. Når han gråt, så gråt du. Ja, akkurat sånn var det du satt. Åh, Willy, unnskyld meg. Forstår han Willy ikke er mitt barn? Hæ? I gjennomgangen av gamle sykejournaler viser det seg at deres barn ble forbyttet etter fødsel og tilhører så henseende direktør Alf Kinkertkrank med frue. Åh, Willy! Kom inn! Åh, mitt barn! Mitt elskede barn! Hei! Er det du som er mora mi? Kanskje søstra di i så fall. Det står kald pizza i kjøleren. Jens, hils på din biologiske mor. Hold om ut da. No. Så Jens har alltid vært en fremmed fugl i vårt hjem. Men nå skjønner jeg jo hvor han egentlig hører hjemme. Sånn. Kom, la oss vise deg ditt egentlige hjem. Unnskyld, dette her er barnerov. Slipp Willy fri, for jeg har rettens kjennelse, hvis du får så slike vanskelige ord. Ah! Hjelp! Mamma! Hjelp! Da, er du ikke glad i meg? Jo, men jeg har fått kramp i låret, og så kan ikke du være så snill og reise deg opp. Vet du hva du kaller meg? Torpedo! Nei! Jeg tisset utenfor! Yes! Unnskyld meg. Er det snart grønt lys for fotgjengere her? En devil og en... Betaler! 270. Det er dyrt, men det er godt. Ja, her. Du... Dårlig med vekslepenger, ja. Ta dette her, da. Ha det. Ha det. Ha en ring igjen. Ja, det er fra Kina. Ja, vi betaler! Ja. Fra Kina, det var to med... Nei, men bare ned, så står det pepperoller med 230 med kjøring. Så det blir 230 med kjøring. 230? Ja. Da har ikke jeg noe vekslepenger, altså. Nei. Men du kunne fått sånne Kina-pinner, men det er ikke til pizza, det er derfor. Sånn dere ser greit for deg. Mål være det da. Ok. Ha det! Ha det. Ha det godt, ha det. Ha det. Ah, pizza! Det var to pizza her. Ja! Hva tar du?
Vi koster... 240 kroner. Ja. Det er hvor mye det er. Ja, det er småpenger, det. Ja. Vil du ha? Folke? Kan ikke du ta dette som er det? Er det eneste jeg har igjen? Tror du ikke det holder, da? Ja, men telge. Kan ikke telge det. Ja, men ta det, så det er en maskin, vet du. Ha da. Mamma, jeg savner Willy så fælt. Willy? Han tenker ikke på oss, han. Han har tennisbanen ut i haven, og så har han svømmebassen på rommet sitt. Og vi har ikke badekar engang. Willy? Willy? Jeg trenger PC-en. Hvor er Willy? Min sønn Willy? Det er kidnapping. Han kom frivillig, fru Krinkelkrunk. Krinkelkrank. Her er det. Journalen fra spedbarnsavdelingen på Aker sykehus. Baby nummer 345 er forbyttet med baby nummer 346. Nettopp! Ja, men du har oversett det med liten skrift. PS. Anmerkning fra sykepleier på morgenvakt. Faren har lagt baby nummer 345 i sengen til baby nummer 346. Denne feilen er nå rettet opp. Jeg elsker deg, Oddvar. Rotekoppen min. Men da er det jo broren min, deg og Willy. Jeg har så inderlig ønsket meg et barn med lange pianofingre. For å deklamere Bjørnson og male surrealistiske malerier. Then you have come to the wrong place. Hør her, for du krinkel, krunk. Krinkel? Krank. Ja. Stakar. Ser du ikke det, Oddvar? Sønnen deres trenger kjærlighet. Ikke svømmebasseng. Jo, jo, nå ser jeg det. Min elskede sønn, kan du tilgi meg? Kom, la oss to begynne forfra. Dette har vært svært lærerikt. Mer har jeg ikke å si. Sånn, kom da. Sånn, farvel. Kom. Å, gudskjelov, mamma, dette må vi feire med skikkelig bløtkake. Å, jeg har ikke råd til det nå, ja. Men vi kan ta noen rundstykker. Mamma, jeg elsker rundstykker. Åh, oh.